Stavanger, the most beautiful city. Ja, riktig god morgen, både I Stavanger og resten av verden. Ja, det grått og trist I Stavanger. Det regner. Det skal det gjøre hele dagen. Det blir litt oppholds til kvelden, kanskje, men så begynner det igjen I natt, og så skal det regne I morgen. Så det ganske trist I Stavanger, som vanlig holdt jeg på å si. Når solen skinner I Stavanger, så det et nydelig sted å være. Det bare synd at været nesten aldri sånn som ønsker det. Ha en riktig god dag. Altså, nå har vi jo kommet I en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV I hver region. Det hedenskap! Og det hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå det sånn de jobber under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten lovverksomhet.